Hallo, i dag skal jeg filme en sminketutorial som er enkel og naturlig. Jeg starter med foundation. Jeg bruker Maybelline Fit Me i 110 og en foundationbørste fra Hennes & Mauritz. Jeg har litt bak på hånda mi, og så bare jobber jeg det inn. Når foundationen er ferdig, går jeg videre til pudder. Jeg bruker Maybelline Fit Me i 115. Jeg bruker den greia som den kom med og har på over hele ansiktet. Så går jeg videre til øynbrynene. Jeg bruker Shiseido Natural Eyebrow Pencil i Light Brown. Børst gjennom brynene først for å få ut eventuell foundation som har lagt seg, og fyll dem i lett. Det skal se naturlig ut. Når de er fylt inn, så setter jeg dem med øynbrynsgelé. Den her er fra Body Shop. Så til øynene, jeg starter med Gosh Mineral Waterproof Eyeshadow i Rose. Den har jeg over begge øyelokkene, og blander den ut med fingeren. Og oppå der bruker jeg en lys rosa farge med skimmer fra Define. Og gjennom globalen så bruker jeg en lysbrun for å skape litt definisjon. Som highlighter starter jeg med Body Shop Eye Definer Pure Gold på brynsbeinet og inni hjørnet. Jeg tar den på, og så blander jeg den ut med fingeren. Og oppå Body Shop eyelineren så har jeg en litt skimrende øyenskygge som highlighter. Den her er også fra Define. Det er bildet av Define-paletten på bloggen, så du ser hvilke farger jeg bruker, for den er litt for stort å holde opp og vise her. Og på Instagram så bruker jeg L'Oreal Color Infallible i Hourglass Beige. Og så til eyeliner, jeg bruker Max Factor Liquid Effect Pencil i Brown Blaze langs de øvre vippene. Så krøller du vippene før du har på mascara. Så til mascara, jeg bruker Maybelline The Falsies i brun. Jeg har det på de øvre vippene. Du kan også ha det på de nedre vippene hvis du vil det, men jeg foretrekker bare å ha det på de øvre, og jeg synes det ser mer naturlig ut. Og så til blush. Jeg bruker Rimmel London Lasting Finish Soft Color Blush i fargen Pink Rose. Jeg har litt på kinnene, og så jobber jeg det utover. Og så til highlighter. Jeg bruker The Body Shop Shimmer Palette i Oh Dear Blush. Jeg bruker den samme børsta som jeg hadde på rusjen med, og har highlighteren på over der jeg hadde på rusjen på kinnbeina. Så her er litt i panna, langs nesa, litt på haka og på amorbuen. Så til leppene, jeg starter med lipliner fra L'Oreal. Infallible Lip Liner i fargen Always Toasted. Jeg liner leppene og fyller dem lett inn. Blander det lett ut med fingeren før jeg har på Isadora Twist Up Gloss Stick i fargen Lovely Lavender.
Og det var det hele. Tusen takk for at dere så på. Legg i kommentarene hva dere syns om looken og bilder og sånn på bloggen. Ha det bra!